Gunnar Sønsteby, Norges høyest dekorerte borger. Krigskorset med tre sverd for fremragende krigsinnsats i fedrelandets tjeneste. En mann som høstet internasjonal oppmerksomhet for sin innsats under 2. verdenskrig, men som helst ville snakke med ungdommen fremfor å feire seg selv. Han hadde funnet sitt virke, like relevant en dag i dag som det var den gangen. Mens Gunnar fortsatt gikk på skole på Rjukan, skjedde det store ting på de andre siden av fjellene. I Europa. Friheten og demokratiet var truet. Og det var i denne langvarige kampen den unge gutten fra Telemark skulle få sin sentrale rolle. For Gunnar var frihet og demokrati nå hellig. Det var selve grunnstenene i et velfungerende levesett som vi har. Og den krigen han var en del av, verdikrigen som han kalte det for, for det var jo en verdikamp mellom diktaturet på den ene siden og demokratiet på den andre siden. Den 9. april 1940 kom tyskerne til Norge. På ettermiddagen, da tyskerne marsjerte ned Karl Johans gate, sto Gunnar ved universitetet med sykkelen sin. Situasjonen var skremmende. Og jeg synes det var ille. Man følte seg jo liten. Jeg hadde sett et maskingevær tidligere på dagen, men dette her, man ble liten. Og man fikk jo allerede da en tross i seg. Kort tid etter meldte Gunnar seg som frivillig, og han deltok i kampene i de kaotiske dagene som preget landet etter det tyske overfallet. Dette var begynnelsen på en 5 år lang frihetskamp for den unge Rjukan-gutten. En brutal, men nødvendig kamp for verdiene som han trodde på. Det falt meg ikke inn en eneste gang at ikke tyskerne skulle tape krigen, at vi ville vinne siste omgang. Uansett at vi satt bare med et gevær og de med alle mulige slags våpen. Nei, det tror jeg vi var begge nok så bestemt på, at denne krigen skulle ta slutt og vinnes. Og det som var veldig interessant i vårt forhold efter hvert, var jo at han var så opptatt av demokratiet. For Gunnar, som var midt oppe i det her, han mistet mange av sine venner som er følge av krigen. Andre ble invalidiserte. For han så var det her en ganske mektig opplevelse, en tøff opplevelse. Og når krigen da først slutta, og han fikk det litt på avstand, så satt omtrent i ryggmargen på ham at det her, det skal jeg gjøre mitt til at det aldri gjentar seg igjen. Jeg har vært så heldig å møte Gunnar Sønsteby mange ganger. Det som gjorde mest inntrykk på meg var at han snakket mer om verdier enn om krigen i seg selv. Han var faktisk mer opptatt av resultatet av det som skjedde under krigen enn det han fysisk selv opplevde. Og det sier veldig mye om Gunnar Sønsteby. Han var aldri noen krigsromantiker. Han var veldig profesjonell i forhold til det han gjort under krigen, men resultatet var det han var opptatt av, som var en motstandskamp som leder til et fritt og demokratisk Norge. Kjakan ble jo et symbol for motstandsbevegelsen og krigen. Jeg sier ofte at hans insistering på demokrati efter krigen var for meg litt forbausende, for det var liksom opplagt. Men han hadde, når vi i dag ser på hvordan situasjonen er, så må vi se i øynene at Kjakan hadde veldig rett i sin bekymring.
Vi ser definitivt en mer polarisert verden i dag enn bare for noen få år siden. Og det er jo en sånn polarisering som Gunnar Sønsteby advarte mot. Det vi kan kalle totalitære krefter da. Og den milde formen av det er jo populisme. Der man på en måte finner raske løsninger på komplekse problemer. Jeg tror han ville vært bekymret, og jeg tror han ville absolutt kjempet for å beholde demokratiet og styrke demokratiet. Den formen for demokrati som vi her i vår del av verden har vært vant til i etterkrigstiden, den er nok under litt press fra ytre grupper. Men den er også under litt press av nye politiske strømninger som viser seg. Det er klart at det er jo et tegn i tiden om at vi må være på vakt. Men det er kanskje det som også er demokratiets store utfordring. De aller fleste av oss tilhører jo den tause majoriteten som har det bra. Vi står jo ikke opp for det vi er en del av og det vi nyter så godt av. Det er først når det er fare på ferde at vi virkelig står fram. Og det er jo demokratiets store paradoks, det her. Gunnar Sønsteby, han sa alltid at vi må ikke ta friheten for gitt. Vi må huske på at den kommer med en pris, og den prisen må vi unngå å betale. Han var veldig opptatt av at vi skulle ha et forsvar for å trygge friheten, og ikke for å promotere krig på noe som helst måte. En annen ting som kjennetegnet Gunnar Sønsteby var at han forsto at det er ungdommen som er fremtiden. Han foretrakk jo å snakke til skoleklasser, møte ungdommen, framfor å sitte på middag med gamle mennesker. Så sånn sett så var Gunnar Sønsteby også et symbol for ungdommen, rett og slett for at han forstod at det var fremtiden. Det spesielle nå er jo at krigsgenerasjonen er på vei bort. Så det oppstår jo fort et vakuum i det å overføre erfaringene, lærdommene og viktigheten av å stå fram. Det er jo nettopp her at minnefondet ønsker og har som ambisjon å bidra til å sørge for videre informasjonsflyt, sørge for at vi fremdeles skal stå opp for verdiene som var så viktige og som er så viktige for hele vårt levesett. Ideen om Gunnar Sønstebys fond ble drøftet med Gunnar allerede før hans bortgang i 2012. Etter hvert så ble fondet etablert, og bidrag kom inn både fra store og små bidragsytere som ønsket å understøtte dette viktige arbeid for fred, demokrati og frihet. Stiftelsen Gunnar Sønstebys minnefond har til formål å utdele Gunnar Sønstebys pris til den person eller organisasjon som i handling har fremstått som en modig forsvarer av de grunnleggende verdier i vårt demokrati. Herunder holdt forsvarsviljen levende og bidratt til at vårt forsvar trygger landets frihet og uavhengighet. Kjære veteraner, det er med dyp respekt og takknemlighet at jeg i dag, på vegne av den norske regjering, vil få gratulere dere med tildelingen av Gunnar Sønstebys pris. Gunnar Sønsteby viet sitt liv etter krigen til å minne oss om at friheten ikke er gratis, men må kjempes for hver dag. Hans arv lever i hver og en av dere. Vi må ikke bare se bakover hva som har skjedd og hva som er gjort. Vi må også forsøke å støtte ved hjelp av en pris, at de som får den er mennesker som kan se og gjøre ting fremover. Det er av betydning for minnefondet. Minne ser bakover, men fondet skal se fremover.
Gunnar Sønstebys pris deles ut til folk som står opp for de verdiene som Sønsteby stod for. Og minne oss på at det finnes mennesker i dag som fortsatt slåss og tar risiko og gjør ting utenom det vanlige, nettopp for å holde friheten og demokratiet høyt i hevd. Så prisen blir på en måte en påminnelse til oss alle om at denne kampen den fortsetter, selv om vi lever i dypeste fred i dag.